og sånn. Skikkelig fint tog som er sånn, ja, hva skal jeg si? Det er ordentlig lokaltog, liksom. Ikke sånn vanlig NSB, men sånn der ordentlig sånn langturtog på en måte, da. Så det er skikkelig bra. Men ja, følg med videre, for nå skal jeg til Gudbrandsdalen, og jeg har fått ny telefon. Og så jeg har fått iPhone X, så ja, men vi snakkes da. Ain't I seen you before? I think I remember those eyes, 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 eyes. Cause baby tonight, the DJ gonna spoil me love again. Hei alle sammen, og OMG liksom. Endelig har jeg fått ny telefon. Endelig blir det bedre kvalitet på videoene mine. Og liksom, ja, det kunne ikke blitt bedre. Oh my god, jeg er så fornøyd med iPhone X. Ja. Så ja, nå har vi kommet til hotellet. Og så har vi vært ute og spist litt, og så... Det har vært mye greier jeg måtte gjøre med telefonen, så derfor har jeg ikke fått vlogga noe. Men det er bare torsdag i dag, så... Jeg har jo hele helga foran meg, så dere får jo sett den del, så ja. For nå er alt liksom installert, og alt er liksom overført, og det er... Ja, helt prima. Så ja, så nå skal jeg egentlig bare ta på meg litt sånn koselige klær, og så skal jeg slakke den litt i senga, så snacks. Og for dere som ikke vet det, som ikke føler opp Snapchat og alt det der, så er jeg med mommen denne helgen, så det er derfor jeg vlogger. Og fordi at vi er oppe i Gudbrandsdalen, der moren min og foreldrene hennes egentlig kommer opp fra. Men besteforeldrene mine er døde da. Men vi har barndomshjem her og sånt, så ja. Men vi snakkes. Og nå ligger jeg i senga, så på TV. Ja, god morgen, og nå skal vi spise frokost. Ja. Ned og spise frokost, yay. Vi var den største rom for mamma og Black-medlem, så har vi skikkelig stort rom. Så jævla stort rom, så ja. Da, ja, nå skal vi gå ned og spise frokost. Falling, so it's outside. Men i dag så skal vi til Vågå, der min har barndomshjem og sånt, og der hun kom fra, liksom, og foreldre hennes kom fra, så ja. Så jeg gleder meg til. Straight up now, tell me, do you really wanna love me forever, oh oh oh. Nå skal vi til Vågå, der moren min kom fra, der hun har barndomshjem, så jeg gleder meg til å dra dit igjen, så ja, vi snakkes. På toget til bak til Okota fra Vågå, så ja, det var koselig å være her, så ja, så vi skal til Okota og få taxi etter meg. Hei, nå sitter vi på en sånn restaurant, eller sånn, vi skal spise pizza, så det blir veldig digg, for jeg er skikkelig sulten, for jeg har liksom ikke spist sin frokost, eller vi spiste svele til lunsj da, det var dritgodt, fordi det var så god svele oppi. Ja, men det jeg synes, ja, så er jeg skikkelig sulten, men ja, så det blir bra. Skal vi snakkes. Hei, oi, sånn. Altså, ja. Hei, nå er jeg sykt mett. Bare sånn, i stedet er jeg sånn sulten, og nå er jeg plutselig, så ja, nå er jeg sykt mett. Så ja, men, nå tror jeg vi skal... Gå litt på senteret, og så skal vi besøke en tante til mamma.
mamma har sånn 1000 millioner tantre oppe i Gudbrandsdalen. Men de fleste er døde da, men det var liksom... Altså, mormoren min hadde sykt mange søsken. Så, ja, så da har mamma mange tantre og onkler og sånn. Og mange fettere. Og i morgen så skal vi møte en fetteren til mamma. Og venninna hennes, som jeg også har veldig godt forhold til. Så det blir bra. Så... Og så skal vi møte sikkert noen flere venner av meg og... Ja, og flere i slekta og ja, sånne ting. Så ja, bare følg med. Så snakkes vi. It's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head. Hi, and I'm Botelian. Nå er jeg på hotellet, ja, nå skal jeg egentlig bare se litt film eller serie eller noe annet, så skal jeg egentlig sove, og så er jeg, ja, og så skal vi sove etter hvert, så, ja, så vi snakkes. Simon. Hallo alle sammen, og en god morgen. Jeg har akkurat stått opp, og jeg skal lese frokost. Fordi der kommer fetteren til mamma kommer til hotellet etterpå. Så, ja, og senere så skal vi møte venninne til mamma, barnesvenninne. Og jeg hadde ikke gift av oss hjemme. Vi var i bryllup, og det er ikke så lenge siden. Nå er det noe som gikk senere. I dag skal jeg farge... Ok, ikke besvinner. Jeg er ikke brunette, så jeg skal farge det litt sånn lysbrunt igjen på håret mitt. Fordi at det er liksom etterveksten min. Det sånn, vokser så jævlig fort, så jeg har liksom vokst ut så lenge siden jeg var frisør. Så. Og jeg er jo egentlig brunette, så jeg vil jo egentlig bare bli det enda, for det er litt sånn som farge ettervekst hele tiden. Så nå skal vi spise frokost. Frokost, her vi kommer. They don't know what we do best, it's between me and you, a little secret. But I wanna tell them, I wanna tell the world that you're my girl. They don't know about it. Skal jeg farge håret? Blir brunett igjen, yeah! Skal farge håret nå, så ja, det blir bra! I need you right now. Da har vi farget håret! Hei, nå er du så, og ja, som det er. Det er veldig mørkt, men ja. Føler jeg, men ja. Nå skal vi dra og møte barndomsvenninna og mamma. Så det blir bra! Ja. Jeg tenker bare å følge med, men ja, som det er for å bli det, men jeg vet ikke hvordan det er. Jeg håper det tørker snart, så jeg får se det ordentlig. Men det ble veldig mørkt, men jeg ble nett fra før, men for
For å være ærlig så liker jeg meg mest blond, som blond da, men ja. Hei, nå er vi tilbake på hotellrommet, og vi har vært hele dagen med barn hos venninna til mamma og sånn. Vi har vært hele dagen, nesten, ja, og så... Ja da! Ja, hæ? Ok. Det hadde vært sykt koselig med barn hos venninna til mamma og mannen til barn hos venninna. Og så fikk jeg noen parfymer og neglelakker av henne som jeg... Kan sikkert vise det. Ja, jeg kan vise det. Så bare følg med. Så nå skal jeg vise hva jeg fikk av venninna til mamma. Jeg fikk en parfyme. Den lukta sykt godt. Og så fikk jeg... Oi. Oi, sånn. Så fikk jeg enda en parfyme. Den også var sykt god. Den her datt av det lukket. Og så fikk jeg en ny håndkrem. Det trengte jeg faktisk så bra. Og så fikk jeg... Denne neglelakken, og denne neglelakken. Så det var veldig snilt, og det var skikkelig fine ting, så ja. Så jeg farget håret, som dere ser. Brunette, jeg ble ganske fornøyd, fordi det er egentlig sånn hårfarge jeg har, for jeg er jo egentlig brunette. Så ja, men da snakkes vi. People say we shouldn't be together. Too young to know about forever. I say they don't know what they talking about. This love is only getting stronger. Ik ben lid. Plana van caché. Plana van caché. Everything is blue. Jeg er så jævla trøtt. Så nå, ja, nå skal jeg spise litt. Ja. Down to my last time, she makes me happy. If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Everything is blue, his pills, his hands, his jeans. And now I'm covered in the colors, pull apart at the seams. It makes me ooh. Hei alle sammen, og god morgen. Jeg tror jeg sa det litt i sted, men da var jeg skikkelig stressa. Men ja, nå har jeg dusjet og sånt, og skiftet, for jeg var bare i morgenkoppa, men ja. Ja, i dag skal jeg tilbake. Men ja, det har vært en sykt fin helg. Verdens beste helg. Ja, men jeg tror ikke jeg greier å sminke meg. Jeg har liksom tatt meg til bukse, fordi vi skal sitte på buss. Ja, vi skal sitte på buss i mange timer, for å si det sånn. Så da legger jeg opp, så er det en kosebukse, og ja. Så det blir bra. Men jeg vil bare bli her egentlig da, men jo jo. Følg med videre. Nå skal vi sjekke ut, og det er trist. Nå skal vi sjekke ut. Ja, har vi noe ellers?